I Jesu navn så får jeg tale sannløkan for dykon. Katolsku kyrkjena. Vi leser i Åpenberingen 16. Jeg innvoi hette innslaget til presten i Klaksvik og Jesu navn. Åpenberingen 16. Og her kom ein av tømmen skjei anglene som hadde ter skjei skalenar, og tala vi med, sigande vi med, kom hier, og jeg vil syna ter daumen av en miklu skøtjo, som sitter oppi av mongon vøtnun. Vi hverje kongar gjerrarinnar hava framt siløyse, og ubyggvar gjerrarinnar vorne gjørder drukner vi voinunun av hennara siløyse. Så han bær med bostur i andanon inn i øyuna, og jeg sa en kvinno sitte oppi av en skarlaks littun djaure, fullt ui godsbåtanar nøvnun, hevande skjei hødd og tudjo hodn. Og kvinnan var skrudd ui purspur og skarlaks lit, og dekka vi gudle og dyrabærenstøynun og perlun, hevande og gilt bikar ui sin i hånd, fullt av anstigtun og eurønsku av synun siløyse. Og oppi enn i hennara var et navnskriva, løndardømur, Babylon Mikla, mauren at skøtjun og anstigtun gjerrarinnar. Og jeg sa kvinnuna drukna vi blaue tåra høylau, og vi blaue Jesu martyra. Og ta jeg sa henne, undreist vi miklare undran. Og angelen sier vi med, hvers vegna undreist du? Jeg vil si at her løndardaumen kvinnuna, og djaure som ber henne, som hever tei skjei høddene og tudjohodden. Djaure som du såst, vær og ikkje, og skal stoja opp ur hinne bottenleis og avgrunn, og færa inn i glætan. Og tar som dveljast av gjørene skulle undrast, hvers navn var ikkje skriva i luftsins bok fra grunnlegging veraldarinnar, ta i tar sjudja djaure som vær og ikkje og tau Og her hoveren som hever vust om, tei skjei høddene skjei fjöll, av hverjun kvinnan situr. Og til skjei konkar, 5 fallner og 1 og hin ikkje enn komen. Og ta han kjemur, må han halda affram og et stort bil. Og djaure som vær og ikkje, enn ta han hin 8, og avtøymen skjei, og fer inn i glætan. Og de tudjo hodnene som du såst, tudjo konkar, som heva mautidje ikkje kongadøme som enn men mauteka mått som konkar 1 tøyma vid djaurenun. Heser heva 1 hoa, og skulle djeva djaurenun måttsoin og styrkje. Heser skulle føra krudj vid lampe, og lampe skal vinna i vid tøymun. Ty at han herra og kongur konga, og tar som vi honom kattleir og utvalder og trufaster. Og han sier vi med, vøtnene som du såst, her skøtjan sitter, folk og fjölder og tjauer og tungur. Og de tudjo hotnene som du såst oppi av djaurenon, heser skulle heta skøtjuna, og skulle gjere henne øydna og nakna, og skulle eta kjøtt hennara, og brenna henne vi elde. Tøya god hever lagt og i tåra gjørstu at oppfylla viljasoin, og at semjast, og djeva djauren kongadømme tåra, inntil årene tja gode skulle vera oppfyllt. Og kvinnan som du såst, hessen miklestaveren, som rævur iver kongon gjerrarinnar. Amen. Såles levar Guds høylige år, og må han djeva mer salvelse at tåsa sannløkan katolske skøtjena, og må han salva tunn i øyro til at høyra sannløkan og teka vi honom og Jesu navnet. Johannes ser her en skøtjo, angelen som søgner under alle ting, han teker han
Og han sier, jeg vil sønne at det er dømen av en mikkel skøtjo, som sitter oppi av mongon vøttnun. Sånn i kapitlen får det vite til at disse vøttnene er og tjauer og folk og tungumal. Hon sitter oppi av, hon ræver, oppi av mongon vøttnun. Det vil si hon hevja opp alt, hon ræver iver ikke bare øyne landet, men iver mongon landun. Og kongargjerrerne har framt siløys, og tar av driv i hår vi henne, og tar av vårene gjørder drukner vi vøynen av henne siløys. Hendan kvinnan hon er en andalig instansur, og hon ræver iver kongargjerrerne, og hon røyer av djauren, djauri er en veraldlig mottor, et vald, et politisk vald, og hon røyer at hon brukar det. Hon egentlig styrer djauren. Det vil si at det politiska valdet, det som skulder rått, evig naturliga, evig hever hon hevja seg, og hon utøver myndeløyga evig det politiska valdet, det vil si hon styrer rødlun. Henda skøtjan her. Ja. Og djauri er fullt ui godsbottanar nøvnun, hvis du ikke i vers 3, fullt ui godsbottanar nøvnun. Djauri er egentlig ta ramverska rujtje som fell, men beinavint har ta fell, ta i 300 og fjers, eller ta 300 fjers, ta røste katolska skøtjan seg opp, og man sier at paven setter seg i stål Caesars. Det er hva han gjør det. Caesar fell, men paven setter seg i hans stål. Det skriver vårsene samtidig, men fra togene tar til hente, at paven var fallen, men Caesar var fallen, men paven sett i Caesars stål. Og paven kladde seg som Caesar. Vet du så vidt om som liten? Liten tja Romerrujken hadde vært purspur og skarlak, og det var alt godt, tar vært øyla rujker. Men katolska skøtjan tåg vi øtlens ned, og hon sitter nu og pjahis ned djauren og ræver i kongen gjerraren her. Atler kongar av gjørene, fra Amerika til Anglands, til Frankarujkes, til Tysklands, og øyne ut i arabiske heimen. Tar for atler til Vatikanet, og tar slipper seg inn framfor pavan, utan tar for nyer av knæ, og mossans ring, eller enn mål tar bort seg holdt nyer, og mossans skegg. Som tegner på at det tar djevas under han. Atler bort seg for hånden. Det var gang fyrir seg. Vers 4. Og kvinnan vær skrutt og i purspur og skarlagslit. Purspur og skarlagslit. Purspur er literen tja biskopen, og skarlag er literen tja kardinalen og i katolske skøtjekirkene. Alle biskopene tar er i purspur, det vil si fjellblått, og kardinalene tar er i skarlagslite. Ta du sørst alle biskopene og kardinalene savner i Petskirkene, så sørst du sørst skarlag og purspur. Skarlag, purspur. Og tar bare alle store ringar og krossar og kvetter tar ur. Ekta av godle. Kyrkjer ekta av godle. Og kvett er fremme nå. Kvett er av sin krossen nå. Allmektige gymstøyner. Allmektige gymstøyner. Som katolska kyrkjan hever krattat seg fra ønsjon. Vi avlate, vi forbøn for dem deg og ditten og datten. Hvis du gjever okken et her, hvis du gjever okken arven, hvis du gjever okken alt dette godlig her, så skulle vi bea for denne mannen som akkurat deg og bjargånden ut og kjærselden. Hatt det som gang fyrir seg. Hatt det som hever ikke fyrir seg i 16 og 18 alder.
Hon dekka vid gudli og dyrabæren støynun og perlun. Det hva katolska kyrkjan Mer enn nekar annar instansur av gjørene. Hevandi eit gilt bikar i sin hånd, fullt av anstigdun og eurøynsko av sunnun siløyse. Sars du, Kyrkja Jesu Krist, hon vil kalla i Efesusbrevene for bror Krist. Hon en kvinna. Vi kristne vil kalla bror Krist, og han okkar brukkamur. Og i Matteus 25 leser vi om ter tutjo brormatjanar, ter tutjo jomfrutnar, 5 visar og 5 avvisar. Her leser vi om en skøtjo, som utøver myndeløyka, og som har gjort at han heimen druknan av en vøyne som hun gjevet av ham. Og hun har vært gilt, det vil si et godt bikar, og i sin hånd, fullt av anstigdun og aurøynsko av sin siløyse. Og i lutherske kyrkjene brukar det en kærlik, vanligvis han ur silvere, og i katolske kyrkjene skal han være ur godle, ekta av godle. I ötleføren og i høgt opp i katolske kyrkjene, og i Peterskyrkjene i Gossier, skal han være ur godle, han alltid være ur godle. Hatt katolske kærlikeren til hans bikar, hatt bikar i her, og tar anstigter og tar eurøynske av sin siløyse, som hun skantje falskje, til jeg halter nu fast, ødel katolsk falslæra. Byrjande vi falslærerne om Mario, at hon co-redemptrix, at hon en medfrelsare, saman vi Jesus at hon kan frelsa, og at hon hever nøye at djeva syndaren til hun slett. Og tei mussa Mario, tei prysa Mario, tei bodja seg for henne, tei tilby henne, tei bya til tei deio, etla fyrt om deg, og samskifta, hatt andamennar roi. Tøy hun en hårra, tøy hun kalla seg bror Jesu Krist, men hon kvært. Ja, hva hun her? God kallar henne en skøtjo. Det vil si at hun er hansara navn, hun er Jesu navn av sinne munne, men Jesus er ikke henne i hjertet. Jesus er henne ikke, hun er avtrykk. Hun er avtrykk vi kongen av sin heime, hun er avtrykk vi heimen. Hun elskar egentlig heimen. Alt dette tog henne hun har vært til, har hun rykket seg selv opp. Tog hun skrutt ut purspor og skarlagslitt og dekka vi godlig og dyrabæren støynen og perlen. Dyrabæren støynen, det vil si gymstøynen. Perl og perlen, ta med dyrabærst og tingene som gjør en djevor, eller inneber. Det alt samlet opp i katolske kyrkjene, og det genges her biskopene og kardinalene og pavene og bæra. Hon er en skøtja. Hon er en skøtja, og god for å døme henne. Til det som han søgner, Johannes her, jeg vil søgner til dømen av en Mikkel skøtjo, som sitter på mange vøttene. Vi får til vers 5. Og på enn i henne er et navn skriva, Løndardømer. Løndardømer er en parster av navnen. Hennes navn er Løndardømer. Babylon Mikla, mauren at skøtjon og anstigton gjerraren er. Hon ber fram, hon føyer av gjørende, skøtjer og anstigter. Hon føyer ikke det som er godt. Hon føyer det som hon ber fram, det som hon æler fram. Det er ikke av gode. Det er anstigelig, og det er skøtjer. Hon er selv en skøtja, og det som hon føyer, det er skøtjer. Og katolska skøtjan hever framløyt skøtjer, verlige skøtjer, rundt om allan heim, og i 16 alder. Tog at hon krever av sunne preston, at tar skulle leve solibate, tar slipper seg gifta seg. Og så har det her, at her jottanar, at de skulle skrifta inn i en kamer her, og så kommer koner inn her, og så sitter en avgifter prester innanfyrir. Og hva er det først til?
og i autallion førun, hårlevna, at disse prestane aufrelster, fullstendiane platonisker, aufrelster høytningar, hava spilt konu atna konu. Les en bok etter Charles Chinnikai som heter The Confessional, The Woman and the Confessional. Les ta bøkene. Han avdugrat her, han var katolsk prestor i en halvtrus år, inntil han ble frelst av gammelsalderen. Og han skriver i bøker om alt det som gong fyrir seg i katolske kyrkjene. Det er anstidgeligt. Og vers 6. Og jeg sa kvinnorna drukna vi blaue tåra høylavu, og vi blaue Jesu martøyra. Og ta jeg sa henne, undreist er vi miklar i undran. Han undrast i det som han ser. Hon er drutjen, hon er drutje, blau tåra høylavu, og hon er voren drutjen av det. Og vi blaue Jesu martøyra, til å si til hon, som er dripe, av teljande mångder av Jesu falsk oppsøkende tøyna, og til akkurat hva den hever. Tar som har skriva søvna nyer, tar som har gransket her, tar djeva tøl, alt fra, tar som sier minst, tar sier 20 millioner, tar som sier mest, tar sier 50 millioner, hever en dripe av Jesu martøyron og kjøkken tøyna. Heter ikke Jesu Kristi kyrkja, og det er hun aldri være. Og tar av katolske kyrkjene som kommer til trygg i middelaldene, tar blir vi ikke verande her. Luther var katolske munker, han ble ikke verande katolske munker til han ble frelstur. Kan jeg holde seg til her, hennes gørren, til som i morgen ta seg om munkar, hvordan bia, og ta seg om samkommet hiran og omkring klestre. Ja, hva kan det være annet enn katolsk klestur? Og hva er det for bøner som ganger fyrir seg her? Er det bøner av frelst om mannen? Det er det ikke. Tar skulle nok bia. Det gjør det også oppi i Tibet. Tar bia atlandagen. Men bøn er ikke åttan til at du er endurfødder og frelstur. Luther skulle nok også bia og han ble frelstur. Men vært han ikke. Først i 8 landa. Og så hørte de også si at det er munkeren ble spurt hvor han ber så ofte fei var. Ja, det var en gau bøn ditten datten. Det skal fortelle deg hvor. Det er ikke galt ut at alle folk ber fei var, øyne fra dagen. Men hvis du gonger og enderteker bønner bare for bønner skilt, så er det ikke verst. Først ikke 8 land, og det frelser det ikke. Jeg ber fei var hver kvall til å legge meg sova. Men det er ikke sånn at ber man det oftere, at så samler den ikke ikke gode slett ikke, i vrøver ikke. Man ber det til at man ber det bønene. Og Jesus avværer med det til at vi skulle ikke være som tar høyt nå, som enderteker, tek opp i sammen, og halda til at det være harder for sitt nekva til oss. Det er høyendømmer at hoksa så. Og de som hoksa så, de kjenner ikke godt. De kjenner ikke godt. Og det er akkurat det som du sørst av en katolskan prest, han hever sånne perler og en bante, og så teler han byr en bøn, så teker han nastu bet, og nastu bet, og han skal byr jøkken alt det her, så han gjør sånne dagsens skilto. Hatt det tralldømmer. Vet du frøy? Og en kristen, han byr til han vil bya. Og han byr til han samskifter vi som himmelska feir. Og det er ikke så at han lever under fordøming hvis han sovner i.
eller ikke orska jeg fer opp, eller ikke be så langt som man gjør det i jar. Det er ikke så løsner. Når vi ber, til vi vilja be, til okkara livs kjelta. Men det er ikke en skilta, det er det ikke. Ja. Enda skøtjan her, hun katolska kyrkjan. Det skal si at hun og det undrar meg at man kommer dagliga man tåsa vi vinner, altså flesta vinner som skulle øydas for å være protestanter, og tar vita ikke det her at skøtjan og oppenberingen seitjan katolska kyrkjan. Det halda det være islam. Og så sier det til at jamen tar bytja opp atur Babylon atur, Babylon fattelig, nu bytja der opp atur. Hette ikke Babylon, sjalt om Guds år her i kapittel 18, tåsar fall Babylon, så sier det at det ikke Babylon man bytjast opp atur for at det skal kunne fattla. Det kan godt være at Babylon vil byggt opp atur, men hette ikke Babylon. Hette ikke fysiska Babylon. Nei, hette sami anden som var i Babylon, som var forvujar i Romarrike, som så forvujar i katolske kyrkjena. Til den anden. Men hva det her? Ja, hun sitter av Skjei-fjötlun. Og hver bøyer kjentast i heimen for å være bygd av Skjei-fjötlun? Til Rom. Til det Skjei-fjötlun som Vatikanen åtta av Skjei-fjötlun. Men Rom bygd av Skjei-fjötlun. Rom bygd av Skjei-fjötlun. Ja. Og Peter skriver i 17. brevet sunnen, han sier, halsa kyrkjene som i Babylon. Og ta visste deg vel hver bøyer ta vær til han skriver Babylon. Ja, men til Rom. La meg finne det for det. Fyrra Peter 5, 13. The church that is at Babylon, elected together with you, saluteth you. Kyrkjan som i Babylon. Det var ikke Babylon fra Gamla testamentet, ja. Nå, det var Rom. Det var Rom. Og sjalt katolska skrifter vittnar det samme, tar vita at tar skriva ofta i Babylon som kodonavn for Rom. Tar vita at Babylon Rom. Tar vita det sjálfur av. Ja. Nå, hun sitter her av Skjei-fjötlun, vers 9. Her horen som hever vurste om. Te Skjei høttene Skjei-fjötl, av hverjon kvinnan sitter. Te Skjei høttene, og hese Skjei-fjötlen i Rom, de rundt, de akkurat som hedjar. De akkurat som hødd. De akkurat Skjei, og her Rombygd. Og det en 6 bøyer og i heimen som kjente for å ligge av Skjei-fjötlen. Det bøyer i heimen som av Skjei-fjötlen. Men alle disse tingene skulle passa. Begge litener, at hun skrudd i purspur og skarlagslit og dekka vi godlu dyrabærenstøynen og perlun. Det skal passa. Og at hun ræver i en politisk valde. At hun sitter av en politisk djøre og det gjør Vatikanet. Og at hun driver kristin, det har hun gjørst, mer enn nekar annar. Mer enn sjalt rommer gjør det. Hever Vatikanet driver i oppkjøkken tøyna. Middelen 20 og 50 millioner. Gløy mångande til. Ja. Og hun sitter av Skjei-fjötlun. Og hun kommer å være dømt.
God kommer att döma. Tack och lov. Och det är det som jag gleder mig till. Nei, jeg vil bare avvære mot katolske skøtjene, og ikke livra for det til nekka som helst, i vrøver ikke. Og menn som djeva sitt liv, og i klosterslevna, er livet gjennom klostre og gengu brunnen setjakleie, tar jo fullstendiga for mykjeier. Tar vi ikke hva kristna liv ganger ut på. Det er ikke det som God kallar oss til, det er ikke det som Jesus kallar oss til. Han kallar oss til å fære ut allan heim og prætika gledebåskapen. Ikke å lukke oss inn og genga og skura gulv og vaska opp og tvattla og vaska og hva søren var det. Og bia og telja bed og gjera pøylagrumsrøyser og færa til pavan at knela fri honom. At høyendømur. At kav flunkande, stinkande høyendømur. Det hva det er. Ja. 4 Timotheus kapitel 4. Lorsta nu vel. Nå anden talar tøyelige at uinnum 17 og 20 skulle sommer færa burstur fra trunne, gjevande gætur etter tølande andun og godslæron av djevlun, talande ligner ui hykle, hevande sunna samvisku brennemersta vi øynun høytun jatne, forbjauande at giftast, og bjauande at frahalda fra mætun som god hefur skapt til å være tyknar i møte vi takkarvøytan av tøymen som tryggva og kjenna sannløygan. Her er det 2 tekjen om et frafall som for å komme i 17.2. Og det begynner jeg langt å ta i katolska kyrkjan kom, og er bare blivet verre og verre. Katolska kyrkjan begynner jeg ta i 311 ved Konstantin, men i 600 nekka tog hun ordentlig form som vi kjenner i det, og så er hun utforma mer og mer i 1100-1200-tallet og natter, og 1600-1800-tallet og østene, og alle disse falske lærerne kommer fram. Og til akkurat her lærerne, hvis du drekker av bygaren og katolske kyrkjene, tror du på katolske altarbordet, det er tryggva tog at de eta og drekka, de eta Jesu likam bokstavlig og drekka Jesu blod bokstavlig, og at han handlingen at eta og drekka til at de har frelsande kraft til det vi behøver ikke. Det er det vi behøver ikke. Det er evangeliet som frelser. Det er hjertan at du trust. Og at Jesus Kristi fullgjørende verska Golga tar krosset til frelso. Ta er du frelstur. Herrens spår er ikke noe magist. Det er til at du minnest det som han gjør for det. Ikke annet. Og her sier han til Paulus skriver til Timotheus at tar for å forbjauga at giftast til Jesus aldri gjørst. Til Guds ord omgående givet nekra forskrift om det i røver. Og at du ikke måste eta hatt og ikke eta hatt og alt det der, alt det tvattelig. At det katolisisme er dette. Og det er flunkande, stinkande, satanisk falslære ur endi annan, og det er avtalige, og i avtale såkallega lutherska prestar som livra fyrir snær, og i morgenlestron, og i allmann utarpenon. Det er skamma de av hennes gørron, og kom atur til protestantiska trygg, og Jesu navn. Amen. Matteus 6:6. Men to tar du bejurst, fær inn i kamertutt, og tar du høvers lett i atur hortøyna, be til fægerstøyns som er i London, og fægertøyn som ser i London, skal enda gjalda til åpenløslige. Men tar du bejurst, nøyte, men tar tid bia, nøyte ikke fafongtar endurtøkker. Fafongtar endurtøkker. Ans og hinner høyten å gjøre. Det tar høyten som gjør det. Tar høyten å bia øysene. Tar høyten å bia øysene og halda til at det
at tar av omkant å be nok. Tar omkant å be mer, la meg tenke å ferie vare trett. Så har du tar vel til å være godrøtjen, religiøsur, utan å kjenne god, utan å være endreføtter. Og ta nyttar alt tun ferie var being, tun kneling og alt det her, og første og kvært var det nyttar der hverskje årtelanda, henne som går fer til å les Luther. Du kallar det lutherskan prest, fer til å les Luther. Han tjekk og eka i etter knøvun, og be og fasta i. Og kjente ikkje god. Han var munkakladdur, og bo i klestri og i aravus, og be. Og studera i ordet, utan å kjenne god. Men så oppdager han at det vi trygg. Luthergallen. Fær studera Luther hennes fær. Og til lutherske prester annars. Alvara tås altså. Nå krever det å være vakner. Vet at ikke jeg tog det gang fyrir seg en økumenisk rørsla. Vatikanen er jo sendt ut jesuittan der alle stedene til å infiltrere alt og fiske hala alt inn under at pavanatter. Og det er bare kyrkjeratning som er ferdig under pavanatter. Og at det som paven som nå er første jesuitter, når kan de ha blivet pave? Og jesuittene sverger at de skulle drepe okken. Vi som ikke vilja komme under katolske skøttekirkene. Jeg er ferdig aldri under henne. Heldur skal det dodja. Ja. Romerbrevet 3:28. Therefore we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. Tu gjerra ta nýstøv at mevur ver rattforstjørd við trygg utan gjerningar lovarinnar. Det var det som Luther kom til. Det var ikke akkurat hatt av verset, men jeg løyde nå i Romerbrevet bare for å finne. Det er flere vers i Romerbrevet som sier just det samme, at det er vi trygg, ikke av lovargjerningen. Og Luther studerer i Romerbrevet, og han fann det av oss her, og han ble endurføtter. Ta Jack han ikke langer som katolske munker til. Ta skratna og munkakleien i evnen, og altså beten her blekka en fra seg. Og han fer ut og ståna i lutherske kyrkjena. Og nu er det kjalt tar som kallar seg protestantiskar lutherska prester. Og er du frelster, jeg vet du er frelster, nekvar at de som er kjalt tar som er jo. Tar drittner vi inn i at her. Og så ikke ikke gale vi er sånn her. Så ikke måne middel en munk og en frelstan protestant. Gjev meg kraft, det krever jeg vakna. Og jeg kommer brøl i høydeatikon, så langt som jeg har anda drott, så langt som jeg livet, så langt som jeg orsker, kjalt mye trøyter. Altså, gjev meg kraft. Vet at jeg tog at tar kalla pavan for Vicarius Filii Dei, av danskon Guds sønns stedfortreder. Vicarius, det er vikarur, Filii Dei, vikarur sonar Guds. Som om Jesus har sett en mann som sin vikar av hjørnet til han ikke gjørst. Men Guds år innsetter eldstar og biskopar og hver stedbundna i kyrkjo, ja. Og ta i apostlene var å gjøre, ta hadde der myndelaga, Paulus har myndelaga iver biskopen, og han feres rundt, han har jo stavna kyrkjen her. Men han gikk ikke her som en pave, han gikk ikke skruddur vi godle og rygga seg opp av alt den her, iverhøver ikke. Han gav seg sjálvan, som Jesus Kristi tænare. Hvor er så vikarer sånne gods å gjøre? Til høyla i anden, ånden annar. Jesus sier til kunne gagnet er færre borstur, til ta i færre borstur, skal senda talsmannen høyla i andan, åkaran høyla i andan. Og han skal være tjatekon. Jesus for borstur, høyla i anden kom, og Jesus det, han er Jesu ande, han er andefeiersins, høyla i anden. Han er Jesus det. Han er vikarer sånne gods, ånden mevor. Og teker du Vicarius Filii Dei og skriver det opp, og kannar telviri og hver en bøkstav i hans navn her, og plussa det sammen, så først du 606
Hennes i gøren. Og til å lyfra for katolisismo, takk og vende om til en klotte. Til ikke kjøtt øynast opp et joi. Du skal vende om, og djevas vi er sånn her. Og de som kallar det lutherska prester, de skulle søren dans som takk og ropa det og vakna. Katolisisma kavhøyen fananskapur. Det hva det Og tar ikke frelster. Pavan ferra etter høttun nere i høyt og helvete hva det ferra. Ja. En ung jenta ur Argentina døye. Du finner det ut i neten og hon var vekk, jeg vet ikke, så langt, men hon kom atter og sier til at hon vært i helvete. Og hon sa Johannes Paul, annan pava nere i helvete. Johannes Paul, annan pava, som katolska kyrkjan har gjort til et halvgemenne, i helvete. Det kan jeg bare si det kun. At det fløytande falskt, alt som det at det ikke frelsande, det bo ikke evangeliet til frelso, at det kavhøye lost, du vet det Og at det skøtjan oppenberingen seitjan, at det ikke Jesu Kristi kyrkja, at det en skøtja, og kom ut ur henne, folk mot, sier Herren. Kom ut ur henne, til lutherske prester. Og Jesu navne. Amen. Vi leide her purple and scarlet color. Purple and scarlet color, så leide vi. Så leide et par mynter. Så sørst du det. Hygg. Hannos, hygger. And the woman was arrayed in purple and scarlet color. Åpenberingen sier han 4. Biskopaner og kardinalaner. Sørst du, vi lett og rett. Skarlagsrett. Og hva det var der alle holdt sin? Gull. Vi lett skarlak og gull. Hatt katolska kyrkjan under nødskjell. Sørst du her? Sørst alt gull av veggen. Katolska skøtjan rykast i instansur av gjøren i hannos. Ikke paven, alt gull i her. Det alt ekta gull. At lyser vi lett kladd og dævlaner her bort. Og jeg som skøtkyrkjene. Alle som lett kladd og mennene her, paven her, altså djevelen her bort, Benedikt 16. Han freder høyden i høyt og hul og helvete kan han være. Han bare forteller der. Sørst du, vi lett og rett. Vi lett og rett og gull, og perler, og gull, og perler, og dyrabær støyner. Sørst du, alt det reie her, og alt det vi lette her, kardinalaner og biskopaner. Og til hakst og flokkaner og i katolske kyrkene, til kardinalaner og biskopaner. Tøy det tinteren, og oppi av tinteren og her gull, så alt gull her, han druknar i gullet. Og hatt ikke nåttpatajaten som iverklatt ved gullet, men hatt tverstur jøknen gull, som sauna og stålig av åndsjon, skal jeg si der. Fra åndsjon. Det godt det Hatt skøtjan, vi en gullbygare, og gullbygare katolska, katolske kærlikeren. Katolske kærlikeren. Som tar du trust katolskar lærer, og fylgje katolskar lærer, Marie, og alt det skjærseld, alt her, og til at kyrkjan har lukket nek vald som Bibelen, og til at katolsk dogma lykastidla vi Bibelen, og ditten datten, til at paven vikar sånne gods, hadde han til helvetes forbannande falsklæra, tavvoid god at det Hadde han falsk kyrkja, hadde ikke brug i Jesu Krist, hadde en, ja, hva skal jeg si? Hadde han skøtja, hadde skøtja kyrkjan,
som god för att döma. Kom ut ur henne. Kom ut ur henne, folk mot, sier Herren. Så det nästa kapitel, det kapitel 18. Sier lamsins og fall Babylons. Hatt det ikke Babylon nere i Babylon. Hatt det Rom. Og han røpte mektigane vi sterskare rødd, sigande, Babylon hin mikla fallen, og våren bostavren tja djevlun, og halde tja kvarjen eklun anda, og bur tja kvarjen aurøynun og anskræmlin foklen. Til at allir tjauar hava drutsi av vunnun av røyni av hennar siløyse, og kongar gjerarinnar hava framt siløyse vi henne, og handelsmenn gjerarinnar vaksnir rujtjer jøgn rujsliløygan av marglæten hennara. Og jeg hørte øyna rødd fra himne, sigande, kom ut ur henne, folk mot, henne så går hun, kom ut ur katolske kyrkjene. Fær ikkje etter høtlen i helvete ved katolske kyrkjene til katolske prester, nei, lutherske prester i fargen. Kom ut ur henne i Jesu navn. Kom ut ur henne, folk mot, at tid veri ikkje lottekare og i sinten hennara, og at tid fai ikkje av plaven hennara. Tu hennara synder roknar til himmens, og god hever minst til misgjerer hennara. Endurgjaldi henne enta som hon hever endurgalt tikkun, og tvøyfaldi henne tvøyfalt samsværande vi hennara versk. Og i bikare som hon hever fylle til hennara tvøyfalt. Halleluja. Herren døme katolske kyrkjena, og så da fleitar etter og kjøtt og vel, og man gjør skjøtta ruttingavane, bæg i ram og rundt Atlan heim, og så sannelig han i Øysten i fargen. Og ruttane av ivflatt og gjerrarinnar, og heivan i helvete i Jesu navn. Amen. Her det KJB, reformasjonen og KJB. Under katolosisman her ligger dette innslaget skøtjan og oppenberingsbøysene kapitel 16. Heser kjentu godsmenn søddu pavastaulen vera sæte til Antikristi. Martin Luther, 1443-1546, lutheranerner. Thomas Cranmer, 1494-1556, anglikanerner. John Knox, 1505-1572, skotsko presbyterianerner. John Calvin, 1509-1504, presbyterianerner. Roger Williams, 1603-1603, fyrsta baptistpastorer i Amerika. John Wesley, 1603-1651, metodistaner. Cotton Mather, 1603-1628, congregational. Cotton Mather sier, Gods sier okkom framanundan en antikrist som munde rusa. Og i pavan og i Rom allir egenløyganer til hesten antikristi sværeier av så undersaman hot at nekar som leser skriftene ikkje ser det, ta ein undersamur blindløyge iver honom. Ta må jeg bleka tikkun bøyn framan av til som sier at paven ikkje antikrist. Tikkun kan slett ha samfunnet vi. I stedet slett på tikkun. Martin Luther sier, pavastaulen, har du henne som går om, du som kallar det lutheranere, Martin Luther sier, pavastaulen sete til henne sanna og verulige antikristi. Ja. At